Hei sann! Hjertelig velkommen til min YouTube-video nummer 300. I denne videoen skal jeg fortelle litt på mitt årlige prosjekt jeg skal drive på i år 2014. Jeg har laget en video på hvordan det skal være. Vi er i år 2014, og snart er det klart for en ny sesong av Formel 1. Jeg har på følelsen at dette skal bli den beste sesongen jeg noen gang har sett. Vi får blant annet se tre nye førere fra Russland, Danmark og Sverige. Vil de eller de andre veteranene klare å slå Sebastian Vettel fra å ta sin femte strake VM-titel? Dere lurer sikkert på hva Formel 1 har med min årlige prosjekt å gjøre. Jo, fordi at jeg har tenkt å kjøre fly til en destinasjon der neste Formel 1-løp skal arrangeres. Her er verdenskartet. De markerte rutene tilsvarer flyturene jeg skal ta. Legg merke til Europa der det ikke er så mye ruter. Det skal jeg forklare litt nærmere. Når Formel 1-sesongen forflytter seg til Europa, bytter jeg fra Flight Simulator X til Aerotruck Simulator 2. Jeg kjører lastebil med hvilken som helst last til den destinasjonen der neste løp skal kjøres. Etter at det siste løpet er kjørt i Europa, så bytter jeg simulatorspillet igjen til Flight Simulator X og flyr ut til verden igjen. Sesongen avslutter i Abu Dhabi. Folkens, det er bare å glede dere. Men husk, Formel 1-sesongen starter i Australia 16. mars. Kult, ikke sant? Anyways, på neste punkt skal jeg forklare litt på... Det er sikkert noen av dere som har litt problemer med å ta opp noen spill fra spillkonsolen deres med en vanlig full-TV. Jeg har funnet en løsning på hvordan dere får det til. Her har dere full-skjerm-TV-en min Xbox. Og så har jeg kjøpt et sånt kabel. Denne går helt til der Xbox ble koblet til spillkonsolen. Og så går det helt opp til 6 kabler her. De 3 kablene går som vanlig bort, kobles til vanlig på TV-en. Og så er det andre kabler som kobles til denne her. Til disse her. Med samme farge. Den overfører videofiler til min beste Elgato Game Capture, som er den beste muligheten til å ta opp fra spillkonsolen. Og så kobles det videre til min PC. Disse kablene kan du kjøpes på din nærmeste elektronikkbutikk. Jeg kjøpte denne her på Elkjøp. Og Elgato Game Capture kan du få kjøpt på komplett.no. Og så er det en annen ting som er viktig. Kablene bare overføres video. Så hvis du vil ta opp lyd fra TV-en, så kan du bruke en ekstern mikrofon på PC-en. Eller du kan bruke en annen mikrofon du kan bruke for å ta opp lyd. Ja, sånn virker, sånn skal det gjøres for å ta opp videofilspill fra din spillkonsol. Og så er det siste punkt i dag. Denne prosjektet med Banjo-Kazooie sammen med meg og lillebroren min. Vi har byttet format på opptaket. Nå spiller jeg ikke på PC-en min, jeg spiller på Xboxen min. Jeg har lastet ned fra Xbox Live Arcade. Og den er
Den like bra som på emulatoren. Men bare litt bedre grafikk. Vel, da har vi kommet til veiens ende, så tusen takk for at du følger med denne YouTube-min nummer 300. Så er det bare å... Da kan du kan bare følge med videre på kanalen min, og hvis du vil ha noen spørsmål, eller ja, spør hva som helst. Skriv, send en spørsmål til min Facebook-side, Robins Nettverden, så kan jeg svare på dem. Vel, da er vi ferdige her. Tusen takk for meg, og så ses vi i neste video.